når det står om liv, teller hvert sekund. Norge har en helt fantastisk kyst, men den er også veldig utfordrende. Vi er stadig flere som deler sjøen, og mange er avhengig av vår tilstedeværelse. For at vi skal kunne være til stede, trenger vi redningsskøyter i drift, godt utstyr og god opplæring. Oppdragsmengden øker. Hjelp oss å nå vår visjon. Ingen skal drukne. Vi har ingen å miste.